Løp 11, det V75-6. Dagens da blir en av V4-3. Trevlig diskrus, minneløp 2012 skal det handle om. 2-1-60 er grunndistans, som vi trykker 14 av mor. Even av 15 mor Brage som favoritt. Vi gang, trykk på diskrus, minneløp V75-6. Kjapp ut av 6 Vestfold Faksen ut fra kommer 7 Stiv Kuling. Gått gang, så 2 Sevs, 3 Tintveiten, deretter 4 Trammerskutt i sporene, sammen med 5 Lommemix. 2 Sevs, 6 Vestfold Faksen trykker utvendig, lenger ut kommer 7 Stiv Kuling. Deretter Tintveiten 4, Trammerskutt, så innvendig en RM Elden. Gjennom første svingen 2 Sevs, serføringen 6 Vestfold Faksen trykker utvendig, lenger ut, så har vi 7 Stiv Kuling. 3 Tintveiten bak disse sammen med 4 Trammerskutt, deretter 9 Greisvin, 1 RM Elden. 2 Sevs strekker seg, 6 Vestfold Faksen for å overta, lenger ut kommer 7 Stiv Kuling. Full fart på 7 Stiv Kuling nå på vei fram. Vi kommer opp på de første 5, de settes til 22,9. Det ble en kjapp åpning med 7 Stiv Kuling nå i føringen. 6 Vestfold Faksen nærmest, deretter 2 Sevs utenrygg, da nummer 4 Trammerskutt på vei fram med 5 Lommemix. Fjerde innvendig 3 Tintveiten, femte innvendig ble det på 1 RM Elden, sjette innvendig 8 Skibber, deretter nummer 10 Stjernlin avslutter fra tillegg gjør 15 Movrag og 13 Norheim Faksen. 7 Stiv Kuling i føringen, 7 Stiv Kuling, så vaksa 6 Vestpol Faksen, utenrygg 5 Lommemiksa, utvendig 4 Trammerskutt, redd utvendig av 9 Greisvin, bak den sa vi 11 Snygg, deretter 12 Torpaglas og 15 Movrag og 13 Norheim Faksen. 7 Stiv Kuling, Eivind Gravdal, 6 Vestfold Faksen i ryggen, 5 Lommemix uten rygg, han utvendig på 4 Trammerskutt, de verste 1000 de har gått etter 24,6. Rundt igjen, trygg på diskrus, minneløp 2012, med nummer 7 Stiv Kuling, 5 Lommemix som de to første bak disse, 6 Vestfold Faksen, han utvendig 4 Trammerskutt. Tredje innvendig 2 Sevs, tredje utvendig han i Greisvin, deretter 11 Snygg som innenfor seg 3 Tintveiten. Så har vi en remelden som utenfor seg 12 Torpaglad, fortsatt pakkerst, nummer 15 Mobrage, 13 Norheim Faksen, avslutter sammen med 8 Skibber og 9 10 Stjerner. 7 Stiv Kuling ut på den siste langsiden, 5 Lommemix er utvendig, 9 Greisvin drar opp angrepet, han vil selve snygg 12 Torpaglad, 15 Mobrage, 13 Norheim Faksen, der 7 Stiv Kuling, 5 Lommemix, pakk disse 6 Vestbol Faksen, der etter 2 SF som slitt litt. Det 7 Stiv Kuling, 5 Lommemix på gang, 9 Greisvin og med selve snygg, 12 Torpaglad, 15 Bobrag og 13 Norheim Faksen. Da bytter det for 7 Stiv Kuling som også galopperer, 5 Lommemix overtar 9 Greisvin kommer utenfra, godt gående også 4 Trammerskutt. 6 Vestfold Faksen mener fremme, 11 Snygg forsøker, 13 Norheim Faksen forsøker via sponer, også 12 Torpaglad og 15 Bobrag. Det langt frem for 15 Bobrag, det 5 Lommemix som har godt gående der fremme, 4 Trammerskutt er nærmest, og rett og slett har vi 6 Vestfold Faksen i Greisvin. 5 Lommemix og Rymme kommer først ut i oppløpet. 4 Trammerskutt er nærmest, deretter 6 Vestfold Faksen i Greisvin. Langt der ute kommer 12 Torpaglad og 15 Mobrage. Det 5 Lommemix som har fått noe lengder til 6 Vestfold Faksen som tar opp jakten. 5 Lommemix fortsatt. 6 Vestfold Faksen forsøker å nærme seg, gjør også det. 15 Mobrage og 4 Torpaglad kommer utenfra. 6 Vestfold Faksen galopperer fortsatt. 5 Lommemix, 12 Torpaglad nærmer seg mye. 5 Lommemix, 12 Torpaglad, muligens 5 Lommemix foran 12 Torpaglad. Og se en åpning igjen. Remelden i kampen om tredje.